Jeg er sjelden nervøs før selve utstillingen. Men jeg er ofte litt nervøs for opphengningen. At den kanskje ikke er sånn som jeg ønsker at den skal bli. Men jeg føler jeg har en viss kontroll. Jeg har som regel bilder på forhånd som jeg tror er gode nok uansett. Så jeg har egentlig ikke de store kunstneriske vonder og opp- og nedturer, altså. Ja, nå er jeg inne i en slags forhåpentligvis langvarig avslutningsepoke som jeg ikke vet, som jeg håper skal kunne føre fram til et slags en slags syntese av de tingene jeg har arbeidet med gjennom livet. For å presentere de ulike bildeuniversene til Bjørn anbefalte jeg å gruppere de ulike seriene etter farge og felles uttrykk for å skape en stram helhet i et lokale der det ofte skjer mye på grunn av ulike konferanser. 5, 4, 3, 2, 1, 0, all engine running. Liftoff, we have a liftoff. Da er man myndig, og da vil jeg helst ikke være 18, jeg vil være 17 og uansvarlig, og håpe at min underbevissthet og, hva skal man si, reptilhjernen overtar meg og fører meg på rett vei, slik at jeg kan fusjonere de forskjellige sidene av meg. Jeg leste et sted at alles store forbilde Picasso hadde som en idé at man skulle liksom avlære seg kunnskap og greie i moden alder og tegne som et barn. Ikke sant? Er det noe? Det er ikke det du driver med? Eller? Han gjorde jo det. Nei, altså, han var jo et geni, så han kunne jo gjøre det. Så hvis jeg begynner å tegne som et barn, og det ikke har en eller annen kommet frem til en renset essens, på en måte, så vil jo heller begynne å man mistenke at det er en begynnende Alzheimer eller demens. Men ikke desto mindre. Det er litt høyt spill, dette her, da. Ja, men er det noe der allikevel? Altså, rense, du sa det. Ja, jeg er veldig for det. Og det er vel en i salen her som har sett noe av det aller siste jeg har sett som ikke er på utstillingen her. Hvor kanskje en ny essens begynner å komme frem, hvor det ikke er noen form for dill, altså. Dette har jeg ikke gjort før. Det må jeg si. Her er vi der utstillingen åpnet. Tusen takk, Robin og Maria. Da skal vi avslutte her inne og trekke ut. Egentlig så føler jeg at jeg ikke tenker. Jeg føler meg som et ikke-tenkende menneske. Jeg føler meg som et uintellektuelt menneske. Jeg er nervøs før jeg skal intervjues, for jeg vet ikke om jeg har noe å si. Så jeg må åpne munnen før jeg sier noe. Da merker jeg at det skjer noe i hjernen. Og det er jo ikke betryggende at det er noe fysiologisk som får hjernen til å fungere på meg. Men allikevel så merker jeg jo at det virker som noen er interessert i det jeg sier til tross for dette. Men det er jo ingen som kjenner seg selv egentlig, og jeg kan ikke føle at det er noe spesielt
jeg vet ikke hva slags utstråling jeg merker. Det har vært veldig forskjellige reaksjoner på meg. At noen, jeg hørte her i stad, at noen sa, hvordan er det å ha snakket med Bjørn Ransve? Det var vel ikke lett, for jeg hørte at han er så vanskelig å ha med å gjøre. Det har jeg hørt flere ganger på en av årene. Og det har jeg på en måte ikke egentlig kunne skjønne, for jeg synes jeg prøver å oppføre meg helt normalt, sånn som alle andre. Så jeg føler det, bortsett fra at jeg merker at jeg noen ganger når jeg kjeder meg eller jeg skal prøve meg på small talk og sånn, så må jeg på en måte ty til en slags ironi eller overraskende spørsmål som setter den andre litt grann sånn i villrede om meg, for at at situasjonen skal bli litt spennende da. Kunstmiljøet og dets idioti, overtro, overdrevne filosofering over ingenting og jonglering med store ord og store navn som man kan tvile på om de har kanskje forstått, i hvert fall ikke jeg har forstått det, så føler jeg distanse til det altså. Jeg håper jo det gir seg det utslaget at jeg ikke er en jåle og påstår ting i tingene som jeg ikke har i bildene som jeg ikke har dekning for, at jeg ikke later som noe. Sånn som jeg ser det da, så er det en tiltagende form for fusjon av både abstraksjon og figurasjon, som jeg egentlig ikke kan tenke meg til, som jeg må la komme av seg selv fra et eller annet primitivt sted i meg, som kanskje ikke er så primitivt, men som jeg ikke har noe kontakt med. Og derfor håper jeg at jeg har en god del år til igjen å leve, for jeg føler at jeg har mye mer å by på.